Automatisk innholdsfortegnelse kanskje for meg den kuleste funksjonen i hele Microsoft Word. Spesielt synes jeg det når jeg jobber med store dokumenter. Nå skal vi se på hvordan vi setter inn en innholdsfortegnelse. Litt rann bakgrunnsinformasjon først. Det er viktig at vi har formatert overskrifter i dokumentet vårt for at dette skal fungere. Det gjør jeg for eksempel sånn, merker en tekst, og så går jeg her på skillekort hjem, og så går jeg og velger dette som en overskrift 1, der det en hovedoverskrift. Og så kan jeg underoverskrifter på nivå 2, og underoverskrifter av den igjen, og så videre på nivå 3. Det skal vi ikke bruke så mye lang tid på her. Men nå setter jeg innsetningspunktet mitt under overskriften, og så går jeg på skillekortet referanser. Og når jeg har kommet dit, så går jeg helt lengst bort til venstre, og der trykker jeg på innholdsfortegnelse, eller trykker på pil nedover, slik at jeg får fram alternativer for innholdsfortegnelse. Og her finnes det litt forskjellige. Jeg velger nå den aller første, og så trykker jeg på den. Hokus pokus filokus, og jeg har fått en innholdsfortegnelse med diverse innhold. Men det jeg kan se her, det er at noe innhold er feilformatert. For eksempel denne videoen har jo ingenting som helst å gjøre i innholdsfortegnelsen. Så nå holder jeg kontrolltasten inne, og så trykker jeg her borte på selve totallet, og da kommer jeg til det stedet i dokumentet som videoen er satt inn. Hvis jeg nå klikker på videoen, så kan jeg gå på hjem, og så ser jeg at videoen er tagget som overskrift 1. Da går jeg vekk, og så gjør jeg om den til normal. Og så går jeg kjapt opp på toppen igjen, på side 2, der jeg har innholdsfortegnelsen, og så trykker jeg på innholdsfortegnelsen, og så trykker jeg her på oppdater, og oppdater hele tabellen OK. Da oppdaterer jeg innholdsfortegnelsen. Hvis jeg har gjort riktig nå, så skal videoen forsvinne. Det gjorde den, og nå må jeg gå gjennom, og så må jeg se hva som er eventuelt andre feil i innholdsfortegnelsen min, som skal vekk. Nå så min ganske ordentlig ut, så det jeg skal gjøre som neste ting, det er at jeg skal sette på automatisk kapittelnummerering. Og den finner jeg her på toppen på skillekort hjem, og så går jeg inn på dette valget, liste med flere nivåer, og så pleier jeg å velge den her borte som heter overskrift 1, 2, 3 og så videre. Trykker jeg på den. Da ser vi at kapittelnummerne har fått automatisk nummerering. Og hvis vi titter her nå, så ser vi at alt er jo ikke på stell. Så her er det også lurt. Trykk på innholdsfortegnelsen, velg oppdater tabellen, oppdater hele tabellen og OK. Legg merke til, nå går den fra 1 til 4. OK, nå blir det riktig at vi går fra kapittel 1 til 2 og så videre. Greit å titte gjennom dette dokumentet og se at det ikke er noe feil, og eventuelt gå gjennom dokumentet. Her ser vi eksempel. Her er det overskrift på nivå 1, her er det overskrift på nivå 2, og den har da automatisk fått 2-1, og neste er 2-2, og så videre. Hvis fletting skulle komme tidligere i dokumentet, så kan jeg klippe ut fletting her nå, Ctrl-X, og så går jeg inn, trykker Enter her nede, og så limer jeg inn her i stedet. Og som dere ser nå, flett formatering, den ligger nå som 2-1. Men oppe i selve innholdsfortegnelsen ligger fletting som 2-2. Så da må vi igjen inn her, klikke oppdater tabell, oppdater hele tabellen. Det med å jobbe seg rundt i tabellen til den er perfekt, er veldig vanlig å måtte gjøre. Og da er det som jeg viste innledningsvis, holde kontrolltasten nede, trykke på det stedet i innholdsfortegnelsen du vil gå raskt til, så går du dit, og så er det eventuelt å merke tekst og velge en annen overskrift eller normal for å få den ut av innholdsfortegnelsen. Dette var innholdsfortegnelse. Tipp topp, tommel opp fra meg. En fantastisk funksjon som letter mye og gir god oversikt i dokumentet ditt.